president. Forslagsstiller Anders Anundsen og KOSS-komiteens leder sa nylig i sitt innlegg at det er umulig å behandle alle prerogativene under ett. Men han har samtidig fremmet et forslag om at Stortinget skal gjøre det. Det fremstår som noe underlig, for å si det forsiktig, president. Det er jo også relativt uvanlig at man anbefaler sitt eget parti å lese merknadene. Ofte pleier man å anbefale å støtte et forslag. Men i denne saken så får det ikke noe forslag om å støtte de forslag som er fremmet, president. Forslaget er fremmet av Anders Anundsen, Bård Hoksrud, Carl I. Hagen og Lodve Solheim, alle fra Fremskrittspartiet. Og Fremskrittspartiet går mot forslagene. Så det er en relativt underlig debatt. Om jeg så skal si, president, så er det tatt i betraktning at det dreier seg om grunnlovsforslag. Komiteen sier enstemmig at prerogativene ikke har vært til hinder for en praktisk arbeidsdeling mellom Stortinget og regjeringen. Så man er med andre ord fornøyd med den situasjonen som er, og fremmer samtidig forslag om å endre den fra Fremskrittspartiets side. Det fremstår også som en noe uvanlig arbeidsmetode. Og så har man Fremskrittspartiet skrevet en ganske lang innstilling som president med min, uten å si noe galt om juridiske studenter, men den fremstår som en interessant oppgave i juridiske studier, men en noe merkelig konstruksjon i stortingssammenheng, om jeg så skal si. Og den konkluderer altså med å gå mot de forslag man selv fremmer, men begrunner det med at det er interesse for en debatt om dette. Men president, det lukker øynene for at Stortinget faktisk kontinuerlig diskuterer maktforholdet, maktbalansen mellom storting og regjering. Og jeg bare viser til at i innstillingen side 3, spalte 1 nederst og hele spalte 2 faktisk redegjøres historisk for hvordan Stortinget har tatt for seg disse maktforholdene, sak for sak, og konkludert og hatt en oppfatning. Og også Fremskrittspartiet har deltatt i den prosessen, på en konstruktiv måte. Så det er ikke noe grunnlag for å si at dette er noe Stortinget ikke vil diskutere eller ikke har diskutert. Det er til løpende diskusjon, og det har vært fattet vedtak om det. Til slutt, president, bare si at SVs merknad til slutt i innstillingen om grunnlovsparagraf 26 fremstår også som på en måte en slags historisk markering at jo, vi er opptatt av det fortsatt, krig og fred og sånt, for å si det litt uhøytidelig, og konklusjonen på det er at man i grunnen er fornøyd med situasjonen som den er, og praksis slik det er i dag, at bestemmelsen står, men at det gjør praksis selvfølgelig for at det er brede drøftelser mellom storting og regjering når det gjelder saker som angår norsk deltakelse i krig og krigslignende situasjoner.